De sluta, precis till slutet där. Hallå mamma! Där ser du vad nu foster ut. Mamma! Mamma, så är det inte kul. Hallå pappa! Nej då, ja! Precis till slutet. Oj! Och där är mamma. Nu vinkar jag. Det spruter upp. Hallå. Nå er vi slutt oppover. Alle oppover slutene. Man fosser, og det skikkelig masse strøm. Jeg går da i land først, og tar tauene og fosser. Går inn der, og går inn der. Nå skal vi til, pappa, skal vi? Hvor skal vi? Hvor skal vi i dag? Vi skal til en by som heter Større Tøreboda. Vi skal til Tøreboda, heter dere. Vi sluter med 4 andre båter. En båt der, en båt der, og en båt der. Og så vår båt. Nei. Og så har vi mamma. Så håller hun frem med båtsakken. Så har hun båtsakken der. Tau er godt i. Nå er det andre tau. Går dit. Og nå piper broa. Fordi at den skal åpne seg. Nå er det 2 broer. Og nå piper den. Nå skal jeg gå ombord i båten snart.